God morgen. Det er dag nummer tre. I dag skal vi fjerne rust inni. Det er vi på hjulbuene der, på hver sin side. Og så er det også, tenkte jeg, å ta det som er akkurat her i, ved inngangen bak, med bakdørene. Og så er det en del sånn småsteder, som her har det begynt å boble litt. Så jeg tenker å kanskje bare pusse ned det, og litt sånn på andre siden også. Så det er planen først, så vi ser hvor lang tid det tar. Og etter det så blir det å montere takgift der i så fall. Grunnen til vi skal ta bort rusten er rett og slett fordi når vi tar på isolasjonen i bilen, så kommer vi ikke til å kunne nå disse stedene. Det er veldig lurt å ta det nå, og ikke senere, for da blir det mye vanskeligere. Aller først så begynner vi bare med å skrape av den gamle lakken og rusten. Det ser jeg ganske ille. Så det er bra å få gjort noe med nå, før det blir for sent. Her kommer det fram masse rust, som du kan se. Og der det er sånne bobler, sånn som det. Bak der er det masse rust. Så det må vi få stoppa. Da klarer jeg ikke å skrape mer av med den fila, så da skal jeg bruke vinkelslipet på resten. Da er det viktig å huske... Oi, nei, røken. Da er det viktig å huske vernebriller. Jeg føler at det er en dykkemaske nesten, jeg. Den billigste de hadde på Biltema. og hørselsvern. Sånn, da har jeg fått bort det mesteparten av den gamle lakken og overflaterusten. Det som var, det var ganske mye under lakken, og så nede i sprekken her så ligger det litt rust. Jeg tør faktisk ikke å slipe ned mer, fordi da tror jeg er redd for å gå gjennom. Jeg har gått nesten gjennom her allerede, som du ser. Så jeg bare skal pusse over med et fint pusspapir. Eller pusse floss. Klamp. og så skal jeg bruke rustbjørn. Og det som er bra da med rustbjørn er det at den trenger faktisk rust for å fungere. Så forhåpentligvis så vil det holde i hvert fall en god stund. Ja, det er så sinnssykt varmt i dag. Jeg håper å dø inni her. Da er jeg ferdig med å pusse bort all rusten i bilen. Jeg tok litt mer nøye enn jeg hadde faktisk tenkt til. Egentlig hadde jeg bare tenkt å ta hjulbuene. Men ja, det er bedre å være på den sikre siden, tenker jeg. For det er kjedelig hvis det begynner å ruste, og all isolasjon og gulv og sånt er lagt. Så det er mye bedre å ta det nå, selv om det tar litt lengre tid. Men ja, jeg har aldri gjort det her før, så det får bli litt som det blir. Men det blir i hvert fall bedre enn det var. Selv om ikke det her er den proffe måten å gjøre det på, helt sikkert. Ok, da skal jeg male på rustbjørn på det området her, hvor det er litt rustrester igjen. Rester igjen, som jeg ikke fikk bort. Det står her at, ja, den skal bli sort og håndtør etter 20 minutter når den har reagert med rustet. Så får vi se hvordan den ser ut. Denne her er jo sikkert 30 år gammel, så det er jo ikke sikkert den funker som den skal. Men vi får prøve. Alright, da har rustbjørnen reagert ferdig med rusten, så nå har den blitt helt mørk da, der den har vært rust da. Så nå har det blitt et hardt belegg som skal beskytte mot mer rust. Og det samme her også. Denne lista her tror jeg faktisk egentlig er i aluminium.
Så det, den ruster jo ikke da. Den er i hvert fall tatt bort der det har boblet litt allerede, eller vært skadig. Ja, det samme på den hjulbuen der også. Bra jobba! Takk! Nå er neste prosjekt. Takvifte. Skal vi dra bedre først? Ja. Herlig. Nå skal vi montere vår Fantastic Fan. Nei, Fantastic Vent heter den. Som de aller fleste vi har sett på YouTube har. Så da tenker vi at den er sikkert kjempebra. Så kjøper vi den samme. Det er en 12 volts vifte som kan både kjøre eller trekke vann, luft inn i bilen og ut. Jeg tenker å ha den her, cirka. Ja, det føles så feil å bare høre det i taket. Nå har vi hengt opp en søppelsekk under der takluka kommer til å komme, for å hindre at det ikke skal komme så mange metallsplinter rundt i bilen. Ok, det der bråket litt mye, og klokka er sånn 9 på kvelden, så vi fortsetter heller i morgen, og så gjør vi noe annet i dag. Så vi er her. Tillatelse til å omregistrere bilen vår til bobil! Yay! Det er stas. Så med andre ord, det betyr at vi faktisk får lov til å ta bort denne skilleveggen. Sånn at det kommer masse lys inn fra foran. Det var sykt rart! Det blir digg da! Dritdigg! Oi, det ble faktisk mye mer åpent og lysere enn vi hadde trodd, altså! Ja, jeg hadde tenkt feil når jeg skulle skjære ut luka. Hullet til vifta. For jeg målte jo bare selve ramma her, som er 35 cm. Men når jeg tenker meg om, så skal det faktisk være 40 cm, for det er det jeg har sett alle andre har gjort, som har montert det. Og det er bare for at den skal ha litt mer plass her. Så nå har jeg skjært ut et litt nytt større hull, 40x40 cm. Så da er det egentlig bare å ta vifta igjen, og så må jeg pusse ned kantene en gang til, og så blir det å skru inn disse skruene og legge silikon rundt. Jeg er veldig glad for vi satt på den her, fordi at det nesten ikke kommet noe metallpulver eller støv da, ned i bilen. Og det har jeg sett, det er mange som har hatt problemer, så det her funket veldig bra faktisk. Litt har det kommet, men ikke så mye. Vi skal se om jeg klarer å få ned den her uåpen og få masse av det støvet i bilen. Det er dette støvet der jeg ikke ville ha i bilen. For det flyr overalt, og det ruster kjempelett. Sånn at lim og silikon, sånn at silikonet sitter fast. Da er taket klart for å få montert takvifta i seg. Nå skal vi sette vifta på og montere vifta. Og som du ser her på taket, så har du disse rillene, eller hva man skal kalle det for noe, i taket. Så da skal vi bruke sånn betylteip, sånn tetningsteip, som vi legger flere lag oppå, så det blir en jevn høyde som vifta skal stå på, som fungerer som en slags pakning.
Shit. Det er skikkelig seit, så det, det kommer ikke til å komme noe vann inn gjennom der da. Det blir ikke så pent, men det, det funker nok når jeg får lagt et ordentlig lag. Som du kanskje kan se, så har ikke jeg brukt silikon så veldig mye før, så det ble jo ikke akkurat veldig pent. Men det skal være helt tett i hvert fall. Og så tenker jeg, når silikonen har tørket opp, så kan man gå over med, en teip som dekker til. Men det er bare mer for at det skal se fint ut da, men det skal være helt tett nå. Nå som vifta endelig er på plass, så er det neste steg, og det er å begynne å isolere. Yay!